% skattefradrag på årlig innbetalt beløp hvis du ikke eier bolig. Det har gjort Boligsparing for ungdom, eller BSU om du vil, svært gunstig for unge sparere, hvis du har noe å spare selvsagt. Men i sitt alternative budsjett har partiet Venstre gått inn for å spare staten for en milliard ved å fjerne hele ordningen. Og Anne Breivik, leder i Unge Venstre, hvorfor fjerne en ordning som mange har nytt godt av og nyter godt av? Ja, vi sparer jo inn 1 milliard kroner på å avskaffe BSU, og det vil vi heller bruke på mer omfordelende tiltak blant unge, som for eksempel å øke studiestøtten og heve frikortgrensen. Og problemet med BSU er jo nettopp det at det ikke er omfordelende, at det fremstår som en ganske urettferdig ordning. Det premierer de som rett og slett har råd til å spare mest, og det er jo de med høyest inntekt og best forutsetninger også for å komme inn på boligmarkedet. Så det hjelper heller ikke de som står utenfor boligmarkedet og banker på og håper på å slippe inn. Men gjør du ikke egentlig inngangen til boligmarkedet verre ved å fjerne en gunstig ordning som ble laget for å komme inn på boligmarkedet? Jeg tror mange er takknemlige for BSU-ordningen, men i et større perspektiv så er BSU-ordningen en del av de mange ordningene vi har som subsidierer boliginvestering og boligeieing. Så BSU på et større plan bidrar jo nettopp til å gjøre det mer attraktivt å investere i bolig, og det presser prisene på markedet opp også. Jeg ser på det mest som, det er jo et slags plaster på det såret som det norske boligmarkedet er. Ola Sønneby, leder i Unge Høyre. Ordningen har jo blitt justert, blant annet fikk du ikke lov å ha BSU hvis du eide bolig, for eksempel. Men hvorfor skal man fortsette med denne subsidieringen til de som har penger å spare? Jeg er helt enig med det siste Anne sa, som at det er ganske mange skjevheter i boligmarkedet. Men da synes jeg kanskje det er et litt rart sted å starte med å fjerne den ene ordningen, og kanskje også den eneste ordningen, som er rettet direkte mot unge, og som er rettet direkte mot det å kunne opparbeide seg nok egenkapital. Fordi uavhengig av hvor du skal kjøpe i Norge i dag, i hvert fall nesten uavhengig av hvor geografisk, så er man avhengig av egenkapital, og da bør også vi tilrettelegge for at det er lettest mulig å spare til den egenkapitalen. Og så er jeg enig i at jeg tror i enhver ordning så finner du noen som uansett ville hatt råd, men det kan hende at å fjerne BSU også får motsatt konsekvens, at de aller rikeste de fortsetter å komme inn på boligmarkedet, men de som faktisk har nytt godt av den BSU-ordningen, de vil falle utenfor fordi de ikke når opp til egenkapitalen. Så er det ikke mer enn 27.500 du får lov til å spare i året, så det er jo grenser hvor mye de rike i hermetegn egentlig kan hente inn i skattefradrag. Da. Ja, men de som sparer maksimalt i BSU er jo de som nettopp får maksimalt skattefradrag, og det er i hovedsak de som har inntekter over gjennomsnittslønnen. Og så er det jo slik at BSU, vi vet jo også at det egentlig ikke har nevneverdig effekt. Det er ingenting som tyder på at folk sparer mer til boligformål på grunn av BSU-ordningen. Tvert imot, så er bolig i dag allerede et så godt investeringsobjekt at vi kan, det er mye som tilsier at det uansett hadde vært aktverdig å spare for. Men da mener jeg at da skyver man på en måte byrden for at boligmarkedet vårt ikke fungerer, og at byrden for at boligprisene er veldig høye over på de som enda ikke har kommet inn. Måten å løse det på er jo først og fremst å gjøre noe med markedet, ikke på en ordning som er for de som står utenfor markedet. Og da er jeg ikke helt Unge Høyre også for å se på hvordan man skattlegger bolig, hvordan formuesverdsettelsen på bolig er, og man kanskje skal se på å skattlegge profitt, men da mener jeg at det er en konsekvens som de som allerede eier bolig burde ta. Ikke dette forslaget hvor man først og fremst skyver den ut på de som ønsker å spare, og de som da enda ikke har kommet inn på markedet. Det er jo et sjelden tilfelle hvor dere står sammen med Rødt og SV på den ordningen her, da, Anne Breivik, men handler det egentlig om boligmarkedet, eller handler det egentlig mest om ordningen, for det skjer to ting samtidig? Altså, det er jo en relativt dyr ordning. Det beløper seg på 1 milliard kroner i utgifter årlig, og så har det ikke nevneverdig effekt. Det virker heller ikke omfordelende. Og da tenker jeg at vi kan bruke de pengene på mer sosiale tiltak, tiltak som er mer omfordelende, som bidrar nettopp til å jevnt utover rettet mot unge folk, bidrar nettopp til å fjerne
skattebyrder og gjøre det lettere for dem å spare opp egenkapital, og da tror jeg ikke BSU-ordningen er det mest gunstige. Tvert imot så vil jeg heller øke frikortgrensa. Mm. Dere tilhører jo den yrkesgruppen i landet som har to tanker i hodet samtidig, bestandig. Svenneby, utelukker det å slutte med BSU-ordningen at du kunne funnet på noe bedre? Nei, det gjør det ikke. Men da mener jeg kanskje at når man da legger frem et alternativt statsbudsjett og fjerner en ordning som er ment for å sikre flere unge en inngang inn på boligmarkedet, så burde man også bruke de pengene på nettopp sørge for at flere unge kommer inn på boligmarkedet. Og jeg tror også at man kan, eller burde ha en BSU-ordning, og så er jeg også tilhenger av at man for eksempel har et skattefradrag for unge som kanskje har en del ekstraordinære kostnader i etableringsfasen, og at man også må gjøre noe med boligmarkedet totalt sett. Så jeg tror man faktisk at denne gangen også så kan man ha ikke bare to, men flere tanker over det. Det har vi jo nettopp gjort ved å foreslå skattelette til alle med middels og lave inntekter. Okay. Og jeg måler tiden. Takk skal dere ha. Anne Breivik, leder Unge Venstre. Ola Sønneby, leder i Unge Høyre. Flere tanker i hodet på en gang.